Hjertelig velkommen til Fylkestingets tredje samling. Det er stor glede å få være her i Alstahaug i vakre Sandnessjøen. Fylkesordføreren ønsker Fylkesrådet med dets administrasjon hjertelig velkommen. Velkommen til stortingsrepresentant Lisbeth Berg Hansen, Arbeiderpartiet, som vil få ordet senere. Fylkesordføreren ønsker også hjertelig velkommen til ordførerne Hassel Siv Dagny Åsvik, Hattfjelldal Harald Li, Herøy Arnt Frode Jensen, Leirfjord Ivan Haugland, Meløy Sigurd Stormo, Rana Geir Våge, Vevelstad Karianne Bøgstad Andreasen, Vågan Eivind Holst og Alstahaug Bård Anders Lange, som vil få ordet senere. Da håper vi at ingen ordførere er uteglemt. I så fall så gir øyeblikkelig beskjed, så skal vi få det referert. Det er særlig vanskelig i et sånt lokale som dette, med masse motlys, å se hvem som er til stede. Men i alle fall så er vi veldig glad for at så mange ordførere ser seg tid til å besøke Fylkestinget. Så det er også en stor glede å ønske velkommen til Ungdommens Fylkesråd og Petter Hov Jakobsen, som skal få ordet senere. Da tar vi navneopprop. Arbeiderpartiet, Bjørnar Skjæran. Sonja Lise Sten her. Sude Hagland. Tom Vidar Karlsen. Hanne Vika. Hans Ola Pedersen. Anne-Lise Lillegård har permisjon, og i hennes sted møter Wenche Arntzen. Simon Jonsen. Grete Bang. Per Christian Brennvik Jacobsen. Siv Sara har permisjon, og i hennes sted møter Sandra Tønne. Marte Skjefstad. Trud Berg. Kjell Are Johansen har permisjon, og i hennes sted møter Siv Helene Nilsen Sigerstad. Maria Thurmo Hatten. Geir Tore Klæbo. Turi Ringstad er til stede nå, men har permisjon onsdag 14.6. I hennes sted skal da møte Frank Karlsen, men Turi Ringstad er det nå. Da går vi til Høyre. Kai Henriksen. Beate Bu Nilsen. Bente Anita Solås har permisjon 12. og 13. og i hennes sted møter Kjell Sahl. Joakim Sennesvik. Marius Hansen. Marianne Dobba-Kvensjø har permisjon 14. i 6. og i hennes sted møter Kjell Sahl, men Marianne Dobba-Kvensjø er til stede nå. Daniel Bjarmann Simonsen. Stig Tore Skogsholm. Ture Willumstad. Fremskrittspartiet. Dagfinn Olsen. Allan Ellingsen. Bjørn Larsen. Rikard Dagsvik. Berre Nilsen Rønning. Senterpartiet. Siv Mossleth. Vilfred Nordlund. Kolbjørn Eriksen har permisjon, og i hans sted møter Monica Sande. Eiril Katriona Delange har permisjon, og i hans sted møter Svein Nilsen. Kurt Jensen. Sosialistisk Venstreparti. Marius Meisfjord Jøsevold. Anne Fagertun Stenhammer. Rødt. Ingeborg Steinholt. Per Gunnar Skåtom. Venstre. Mai Valle. Arne Ivar Mikkalsen. Kristelig Folkeparti. Arve Knudsen. Hilde Holand. Miljøpartiet De Grønne, Bent Bakkan. Forfallsmeldingen er nå gjennomgått. Er det merknader til forfallene? Det er det ikke. Fylkestinget er innkalt i brev datert 3.5.2017 og har vært kunngjort i lokalavisene i Nordland og i Norsk Lysningsblad. Er det merknader til innkallingen? Det er det ikke. Da erklæres Fylkestinget for lovlig satt. Sakslista denne gangen omfatter sakene fra 73 til og med 121.
Sakene 113-121 er kommet for sent i henhold til gjeldende reglement. Kan fylkestinget godkjenne at sakene tas opp? Det kan fylkestinget. Er det noen merknader til saker på sakslista? Det er det ikke. Da er sakslista godkjent. Fylkesordføreren gjør oppmerksom på at Eldrerådet, Rådet for likestilling av funksjonshemmede og Ungdommens fylkesting har uttalt seg saker som vi skal til behandling. Dette finner representantene som vedlegg på de aktuelle sakene i Politikerportalen. Da er vi kommet til spørsmål om habilitet. Representanten Trud Berg, Arbeiderpartiet, har bedt om å få vurdert sin habilitet i følgende saker. 087 Nordnorsk litteraturstrategi, 88 DEA Bodø utviklingsprogram, 112 Den norske kulturavtalen og 104 kulturmeldinger. Fylkesordføreren vurderer som følger. Fylkestingssak 87 Nordnorsk litteraturstrategi. Representanten er daglig leder i Stormen bibliotek som berøres og omtales i saken. Representanten anses som inhabil etter bestemmelsene i forvaltningslovens paragraf 6 andre ledd. Stormen bibliotek kan ikke regnes som part i saken, men berøres likevel i en slik grad at det er forhold som gjør at representanten i en sånn grad at forhold at representanten er daglig leder i biblioteket utgjør et særegent forhold som er egnet til å svekke tilliten til hennes upartiskhet. Kan fylkestinget slutte seg til fylkesordførerens vurdering? Det kan fylkestinget. Så er det sak 88, DEA handlingsprogram. Representanten har vært med i arbeidsgruppen som har medvirket til utarbeidelsen av handlingsplan for området opplevelsesbasert verdiskaping. Representanten skal også være med i oppfølgingen av gjennomføringen av denne. Det er uheldig om den som medvirker ved saksforberedelser og også er med på utformingen av saksframlegget til det folkevalgte organ i vedkommende sak, i neste omgang skal delta ved selve avgjørelsen som medlem av vedkommende folkevalgte organ. Det anses som et særegent forhold som er egnet til å svekke tilliten til representantens upartiskhet, og representanten anses som inhabil til å behandle saken etter forvaltningslovens paragraf 6, andre ledd. Kan fylkestinget slutte seg til fylkesordførerens vurdering? Det kan fylkestinget. Så er det fylkestingssak 112, Nordnorsk kulturavtale. Representanten er styreleder i Filmfond Nord, som til gode ses og omfattes av avtalen. Representanten anses som inhabil etter forvaltningslovens paragraf 6, første ledd, bokstav E, nummer 1. Om Filmfond Nord ikke kan regnes som part i saken, vil representanten uansett være inhabil etter bestemmelsene i forvaltningslovens paragraf 6, andre ledd, da avtalen innebærer en særlig fordel for Filmfond Nord, hvor representanten er styreleder. Et slikt forhold kan være egnet til å svekke hennes upartiskhet. Kan fylkestinget slutte seg til fylkesordførerens vurdering? Det kan fylkestinget. Så er det sak 104, kulturmeldingen 2017. Ingen av habilitetsreglene i kommuneloven eller forvaltningslovens paragraf 6 første ledd kommer til anvendelse. Det kan likevel være et spørsmål om representanten skal anses inhabil etter den skjønnsmessige regelen i forvaltningslovens paragraf 6 andre ledd. Etter bestemmelsen vil en representant være inhabil dersom det foreligger andre særegne forhold som er egnet til å svekke tilliten til upartiskheten. I vurderingen skal det blant annet legges vekt på om avgjørelsen kan innebære særlig fordeler av tap eller ulempe for representanten selv eller noen som representanten har nær personlig tilknytning til. Den aktuelle saken Kulturmelding 2017 er en gjennomgang av fylkeskommunens ansvar og oppgaver innenfor det brede kunst- og kulturfeltet i Nordland og en orientering til fylkestinget om status og behov innen kulturfeltet. Kulturmeldingen er ment som et kunnskapsgrunnlag i arbeidet med en kulturstrategi som skal behandles innen utgangen av 2017. Kulturmeldingen omtaler både Filmfond Nord AS, der representanten er styreleder, samt folkebibliotekene, der representanten er leder for et av disse i Nordland. Kulturmeldingen fremstår imidlertid som en generell redegjørelse om status for kulturfeltet i Nordland. Selve meldingen eller fylkestingets behandling av den synes ikke å få noen direkte konsekvenser for de virksomheter som representanten har vært i.
Det er derfor vanskelig å se at representanten er inhabil til å delta ved fylkestingets behandling av fylkestingssak 104, kulturmeldingen 2017. Kan fylkestinget slutte seg til fylkesordføreren sin vurdering? Det kan fylkestinget. Så har representanten Wilfred Nordlund, Senterpartiet, bedt om å få vurdert sin habilitet i fylkestingssak 83. Regional transportplan Nordland, handlingsprogram 2018-2021. Fylkesordførens vurdering er som følger. Representanten var tidligere fylkesråd for samferdsel, og i den forbindelse var han ansvarlig på vegne av fylkesrådet for høringsutkastet og høringsbrevet som ble sendt ut til høring etter vedtak i fylkesrådet. I et tilfelle som dette vil representanten være inhabil til å behandle saker i fylkestinget, som har vært innom fylkesrådet mens han var fylkesråd. Dette følger av kommunelovens paragraf 40 tredje ledd bokstav B. Kommunalt og fylkeskommunalt ansatte som i denne egenskap hadde medvirket ved tilretteleggelsen av grunnlaget for en avgjørelse skal anses som inhabile når saken behandles i folkevalgt organ. En fylkesråd må i denne sammenheng regnes som ansatt som øverst administrativ leder, og inhabiliteten foreligger selv om representanten har gått av som fylkesråd før høringsfristens utløp og fylkesrådets endelig behandling. Kan fylkestinget slutte seg til fylkesordførens vurdering? Det kan fylkestinget. Når det gjelder fylkestingssak 78, forvaltningsrevisjonsrapport tilskuddsforvaltning, så var kontrollutvalgets leder Daniel Bjarmann Simonsen inhabil ved behandling av denne saken i kontrollutvalget. Habiliteten ble vurdert av sekretariatet i samarbeid med fylkesadvokaten i forkant av kontrollutvalgets bestilling. Representanten er leder av et prosjekt i Bodø som er 50% finansiert av DA-Bodø-midler. Det viser til forvaltningslovens paragraf 6, andre ledd, vedrørende særegne forhold som kan være egnet til å svekke tilliten til hans upartiskhet. Kan representanten slutte seg til fylkesordførens vurdering? Det kan fylkesordføren. Er det andre som ønsker å få sin habilitet vurdert? Det ser ikke sånn ut, men kommer det i ettertid opp spørsmål om habilitet, så er det bare å melde ifra til sekretariatet. Da skal vi velge tre representanter til å underskrive protokollen. Fylkesordføreren foreslår Bjørnar Skjæran, Arbeiderpartiet, Kai Henriksen, Høyre og Siv Mossleth. Er det andre forslag? Det er det ikke. De er valgt. Uttalelser skal legges fram minst 6 timer før de behandles i fylkestinget. Fylkesordføreren ber om at uttalelsene leveres sekretariatet senest tirsdag klokka 14.00. Uttalelser meldes. Bjørnar Skjæran, Arbeiderpartiet. Vær så god. Fylkesordfører, Arbeiderpartiet vurderer en uttalelse om nasjonalt våpenregister til Mosjøen. Takk for det. Kai Henriksen, Høyre. Vær så god. Fylkesordfører, Høyre vurderer 2 uttalelser. Det ene går på fakultetet i Narvik, og den andre går på differensiert arbeidsgiveravgift. Takk for det. Dagfinn Olsen, Fremskrittspartiet, vær så god. Fylkesordfører, Fylkesting, Fremskrittspartiet vurderer 2 uttalelser. Den ene går på fredning av ørn, og den andre går på den som flere partier har mottatt, som går bedre sjøsikkerhet og redningsberedskap. Takk for det. Siv Mossleth, Senterpartiet, vær så god. Senterpartiet vurderer en uttalelse om naturveiledning i Nordland. Takk for det. Marius Meisfjord Jøsvold, Sosialistisk Venstreparti, vær så god. Fylkesordfører, SV vurderer 3 uttalelser. Det er en på jordbruksforhandlinger,
Det er en på heimfall av fiskekvote, og det er en på arealavgift i oppdrettsnæringen. Takk. Takk for det. Mai Valle, Venstre, vær så god. Fylkesordfører, nå er det sånn at Rødt er blitt større enn oss, sånn at de skulle vært først. Dessverre. Venstre vurderer en uttalelse, og det går på at med oppfordring om at det utarbeides nasjonale normer for politikergodtgjørelse. Takk. Takk for det. Da er det Ingeborg Steinholt Rødt. Beklager at det var stokket om i manus. Burde ha sett det. Fylkesordfører, gjort et enormt parti nå, så nå på tide å ta inn over seg. Vi foreslår en uttalelse fra Rødt, som går på handelsrestriksjoner mot Russland. Takk for det. Da har ikke Kristelig Folkeparti eller Miljøpartiet De Grønne meldt uttalelser. Da er det meldt 11 uttalelser. Fylkesordføreren kunne ikke oppdage at det var noen likelydende, sånn at det blir kanskje vanskelig å samkjøre noen av uttalelsene. Da er det en stor glede å gi ordet til leder av Nordlandsbenken i Stortinget, Lisbeth Berg-Hansen. Vær så god. Fylkesordfører, fylkesting, fylkesråd, kjære alle sammen, kjære alle nordlendinger. På tampen av denne stortingssesjonen så er det en stor glede og ære for meg på vegne av hele stortingsbenken å få helse fylkestinget. Og så vil jeg veldig gjerne benytte anledningen til å takke for et godt samarbeid med Nordland fylkeskommune i denne perioden, mellom oss på stortingsbenken og dere. Vi er alle ombudskvinner og menn for nordlendingene, og jeg tror vi lykkes best i å ha et tett og godt samarbeid. Det synes jeg vi har hatt. For egen del så må jeg si at det å delta på fylkestingets samling, åpning og ikke minst av den lunsjen vi bruker å ha med gruppelederne, har vært en veldig god arena for å ha en god samhandling. Ikke minst også de to halvårlige møtene som vi har hatt, har vært en sånn god arena. Så er det likevel et potensial for forbedring. Så mitt råd på tampen nå, og av mitt politikerliv i hvert fall, og knytt enda tettere bånd mellom fylkeskommunen og stortingsbenken. Vi, som jeg sa innledningsvis, vi er alle ombud for nordlendingene, og jeg tror vi gjør jobben best i lag. Som jeg sa, den lunsjen som vi bruker å ha med gruppelederne har vært en fantastisk fin arena for å ta opp aktuelle saker for Nordland. Dessverre så er det da sånn at jeg også på denne samlingen må feire tidlig. Siste gang jeg måtte feire tidlig, så var det dessverre mer alvorlig enn jeg i dag. Da fikk jeg beskjed om at min eldste sønn var sendt på sykehuset med hjerteinfarkt. Så alvorlig er det ikke i dag. Men min yngste sønn derimot, han hadde invitert med seg foreldrene på avslutning på videregående. Og da tar jeg min sjef, Jonas Gahr Støre, legger til grunn at flokken først. Og i denne sammenhengen så er da den nærmeste flokken først. Dere er jo min flokk, og jeg er veldig glad for det. Jeg ønsker dere et godt fylkesting, gode forhandlinger og gode beslutninger på vegne av og til det beste for alle nordlendinger. Tusen takk. Tusen takk for det. Da er det en stor glede å gi ordet til ordføreren i Alstahaug kommune, Bård Anders Lange. Vær så god. Fylkesordfører,
stortingsrepresentant, nordlending Lisbeth Berg Hansen, ordførere, kjære fylkesting. Det er med utrolig stolthet, ydmykhet og en særdeles rørt ordfører som får lov å stå her i dag og ta imot fylkestinget på Helgeland, i Alstøg og i Sandnessjøen. I dette bygget her, som ble åpnet for snart 2 år siden, så ga det oss en mulighet til å ta imot fylkestinget, til å ta imot dere på besøk. Vis dere ytre Helgeland, vis dere hva vi har å tilby, og hva vi gjør i det daglige livet, og ikke minst de utfordringene som vi har i vår region. Og en fantastisk vakker region, som jeg håper dere får muligheten til å se litt av når dere er her. Som dere ser her, det er bildet av Sandnessjøen med de 7 søstre i bakgrunnen. Jeg har lyst til å ta dere med på en liten vandring i historie, i utfordringer, i muligheter og litt om framtiden vår. Jeg vil starte så langt som egentlig 10 000 år tilbake, selv om at disse karene her ikke var kommet riktig ennå. Men vi har også vært helgelendinger i over 10 000 år. Historien vår her, som skrives, startet egentlig for 1117 år siden, cirka. Torolf på Sandnes, i den regionen som vi er nå, i vikingetiden, var med på slaget om Norge, i Hafrsfjord, som hirdmann for Harald Hårfagre. Han er også, og ta med dere der her, han er også den første som beskrives som eksportør til utlandet i Egils saga rundt år 900. Tar med seg fisk fra Nordland, fra Lofoten, og selger den til Storbritannia. Vi sitter i et område som har en stolt historie. Vi eksporterer fortsatt den samme fisken. Den betyr like mye for oss i dag som den gjorde da. I dag eksporterer vi andre ting også, som turisme, olje og gass og diverse. Sandnessjøen sin historie er egentlig ikke så gammel som regionsenter og som by. Den startet vel egentlig rundt år 1900, men jeg skal gå litt tilbake i tid før det. Og kanskje først og fremst dikterpresten Petter Dass, som alle kjenner. Alstø kommune har Nordland fylkes tusenårssted på Alstøhaug med Petter Dass-museet, hvor dikterpresten levde og bodde og produserte store deler av sin samling, blant annet Nordlands trompet, som beskriver oss, nordlendingen, hva vi holdt på med om dagene, hva vi gjorde, hva vi levde av, og hvordan det så ut rundt oss. Han beskriver de 7 søstre, kveite, torsken. Han var også en stor eksportør av fisk til Bergen. Så er det jo en ting til som er litt viktig, og det er jo egentlig litt trist, tenker jeg. Men hadde det ikke vært for Mathias Bonsak Krog, som var biskop, Nord-Norges første biskop, og hadde bispesete på Alstøhaug, så hadde vel kanskje Sandnessjøen vært fylkes hovedstad. Men han bestemte at det skulle legges til Hundholmen. Og Bodø ble fylkes hovedstad. Nå hadde han en par andre valg også, og han hadde med seg Vågar oppe i Lofoten, og så hadde han med seg
Torgare og Torge nede i Brønnøysund, så det kunne vært på en par-tre plasser, men han valgte altså å legge det for 201 år siden på Hundholmen, der det vel strengt tatt ikke bodde så fryktelig mange da. Men det er det som vi kjenner som Bodø i dag, så det hadde ikke vært for at han var en fresking og ville ha et kjøpstad i Nordland som lå litt sentralt, så hadde kanskje fylkestinget vært her hver gang. Men nå kom det. Sandnessjøen, som dere ser her, et bilde rundt 1900, blir liggende her på grunn av samferdsel. Alle vi som er i dette rommet her er opptatt av samferdsel. Samferdselsstrukturer er viktig. Regionsenter bygges rundt samferdsel. Sandnessjøen ble liggende her på grunn av hurtigruta, som var den viktigste samferdselen på kysten av Norge fra Bergen til Kirkenes allerede da. Hurtigruta gikk til Søvik på Alstøg, litt utenfor Sandnessjøen, men det var for grunt. Hurtigruten ble større, og de måtte ha dyphavn. Og da ble Sandnessjøen, og Hurtigruta ble flyttet til Sandnessjøen, og Sandnessjøen ble etablert rundt havnestrukturen som vi har rett utenfor døra her. Og havna er den desidert viktigste delen som har gjort og som har størst betydning for at Sandnessjøen er det Sandnessjøen er i dag. Handel med ytre Helgeland og indre Helgeland som et sentralt knutepunkt for fiskeri og for handels- og servicenæringer, og ikke minst i forbindelse med regionale servicefunksjoner som sykehus og utdanningsinstitusjoner som vi kjenner i dag. Til 1965, uten å gå for langt inn på regionreform og kommunereform, så var vi tre kommuner på en relativt lite øy. Kjøtta kommune, Alstøy kommune og Sandnessjøen kommune. Fra 1. januar 65 var vi én kommune. Og nå skal jeg ikke si at dette beskriver kommunereformen, tvert imot. Men jeg tenkte at jeg kunne beskrive det at samferdsel har vi holdt på med. Og gjennom å knytte plassene ihop på Helgeland, så ga det oss muligheten til å slå sammen tre kommuner på denne lille øya. For det er en relativt lite øy. Det er 3,5 mil mellom Sandnessjøen og Kjøpte. Og imellom der var det tre kommuner. De prøvde sågar, som bilen her egentlig symboliserer, å kjøre fra Sandnessjøen til Kjøtta på 30-tallet. Da foretok vi den første bilturen mellom oss. Jeg tror det var i 1932. Da måtte vi vente på fjæra for å komme seg over. Det er en liten, det er to øyer. Kjøttøya og Offersøya. Og der måtte vi holde på å si vade bilen over. Og den symboliserer kanskje kommunereformen. Den symboliserer nok mest mulighetene til å kjøre imellom kommunene. Og som var en direkte årsak til at vi kunne gjennomføre en kommunereform på 60-70-tallet. Sandnessjøen veks som industristed. Bildet her er fra, ja nå må jeg si, jeg gjetter litt, jeg var der, 1979-1980. Dette er på Nord Offshore som ligger i Bottenfjorden, der Aker Solution har sitt fabrikasjonsverste i dag. Det var oljerigget her på slutten av 70-tallet, når vi drev boring på Trænebanken. Og vi har slåst nå i 40 år for å ha riggvedlikehold, men vi hadde det også i 1979, så det bør være mulig å få det til i 2017 også, tenker jeg, uten at vi skal gå så langt inn på det. Men vi hadde en stor industriell utvikling i Sandnessjøen. Folketallet økte betydelig. Siva la et anlegg i det området som i dag er et fantastisk anlegg, som Aker Solutions eier. Der jobber 350 mennesker der. De lager boreutstyr og strukturer til Valhall, Ula, Osebergs, ja, flere store installasjoner i Nordsjøen allerede fra 1975. 1988 så går Nord Offshore konkurs, og vi får noen år hvor vi sliter i området her. Folketallet går ned. Litt som
resten av Nordland egentlig. Vi får noen utfordringer. Det store sentraliseringen innenfor posten, innenfor televerket. Televerket legges ned. Og i den forbindelse så ser vi at folketallet kryper ned. En ny vår, et nytt bygg, et nytt hus. 1997, eller vil egentlig si at det snur litt her. Vi finner Nordnefeltet på begynnelsen av 90-tallet. Olje- og gassfeltet Nordne, eller først og fremst olje. Vi får en ny tru, ny optimisme. Det finnes olje, vi skal bygge ut, vi får til ting. To år etterpå, finner Amoco, et oljeselskap, det som nå er Skarv og som er Aker BP, som startet produksjon i 2012. Fra 2006 så begynner pilen egentlig å peke oppover igjen. Alstø kommune tar noen beslutninger som jeg tror er viktige for oss i fremtiden, og som kommer til å ha stor betydning, og som kommer til å være strategisk viktig for vår kommune, for vår bysentrum, men også for vår region. Jeg husker vi hadde et kommunestyre juni 2009, der kommunestyret vedtar å låne mellom 50 og 60 millioner i godt samarbeid med Nordland fylkeskommune, så tør vi å gå i gang med Hårnes industriområde uten at vi har leietakere på området. Vi tør å sette i gang en kaibygging. Det er starten på Hårnes industriområde sånn som vi kjenner i dag. Et enstemmig kommunestyre sa «Go, det her får vi til». Dette har vi trua på. I dag har vi brukt Alstø kommune sammen med fylkeskommunen, brukt i overkant av 300 millioner bare på industriområdet. Privat næringsliv har samtidig skjøt inn over 1 milliard i det samme industriområdet. Vi skapte arbeidsplasser. Folketallet har gått opp. Dette er kanskje det bildet på at det er mulig. Vi sitter inne i et bygg som viser at vi har trua på vårt område. Vi har trua på vår region. Vi skal lykkes her fremover. Vi bor i et samarbeid med kommuner rundt oss som har økende folketall, som ønsker å satse, og som ønsker å legge til rette. Men igjen tilbake til god samferdsel, gode muligheter, som gir deg muligheter til å bo i nær tilknytning til Sandnessjøen, og pendel inn og pendel ut. 1991, Helgelandsbrua knyttet ytre Helgeland tettere til indre Helgeland. I mellomtiden så har vi jo selvfølgelig også bygd Toventunnelen. Det er viktige samferdseltiltak som gjør det mulig å bo her ute på kysten, og ha de mulighetene for at vi skal skape et godt grunnlag for utdanning, muligheter for kompetanse, spennende arbeidsplasser, og ikke minst noe som er viktig for meg å ta med hver eneste gang jeg snakker, et landbruk som tør å satse, som er villig til å legge til rette, og som ønsker å være på kysten i et jordbruksområde som er Nord-Norges viktigste. Vi har meieri, vi har Nibio, vi har kompetanse- og kunnskapsarbeidsplasser i forbindelse med landbruket. Jeg vil avslutte litt med ho. Hun er litt usikker på hvem jeg er, men det er et bilde som både er lov å bruke, og som jeg synes symboliserer litt av det som er fremtiden på Helgeland. Unge dame, unge mann som er flink med teknologi,
som har vært ute i den store verden, tatt utdanning, kommet tilbake, ønsket å satse i et miljø, i et område som legger til rette for kunnskapsbaserte arbeidsplasser. Vi er nødt for å legge til rette mulighetene for begge kjønn, for alle aldre, uansett om det er i barnehage, grunnskole, videregående, eller du er pensjonist, og vi sliter med en demografi som mange andre kommuner, og som Nordland bortimot i sin helhet gjør, så må vi legge til rette for at de her skal komme tilbake. Og hvordan gjør vi det? Det er litt av det svaret som dere har, tenker jeg. Litt av det svaret som Stortinget har, tenker jeg. Og selvfølgelig litt av det svaret som kommunepolitikere i Alstahaug har. Hvordan skal vi lykkes? Hvordan skal vi legge til rette? Sånn at hun kan komme tilbake med mobiltelefonen sin, med PC-en sin, som gjør at hun ønsker å være her. Kommunene har utfordringer. Samhandlingsreform. Vi får en barnevernreform. Det er reformer nesten overalt for tiden. For ikke snakk om en kommunereform som vi nå har holdt på med i god stund. Men som jeg også håper, og som jeg tror fortsetter. Det er viktig for meg å understreke. Jeg håper og tror at den fortsetter uavhengig av hvilken regjering som kommer etterpå. Så skal vi ikke snakke noe om tvang. Det har jeg ikke noe tro på. Men jeg håper den fortsetter. Skal vi vinne, skal vi lykkes, så er digitalisering, tilrettelegging, bygging av offentlig infrastruktur, og da tenker jeg først og fremst, kanskje selvfølgelig på veier, hurtigbåter, ferje, men også offentlig infrastruktur i forbindelse med et nett som fungerer for alle, uavhengig hvor du bor hen, om du bor på kysten eller i indre deler av Helgeland, og uavhengig av hvor du bor hen i Nordland. Hun kommer ikke hit hvis ikke hun har tilgang på å komme seg på jobb på en god måte, og ikke minst tilgang på et nett som gjør deg mulighet å bo her. Det bør absolutt være en del av en nasjonal satsing å legge til rette på lik linje med at folk fikk strøm på 50-tallet. Skal vi gå inn litt inn for landing, tenker jeg. Og en av de største utfordringene som vi har er egentlig mangel på folk i fruktbar alder. Vi sliter med 20-40-åringene som de aller, aller fleste kommunene i Nordland og i Nord-Norge. Skal vi overleve i kommune-Norge, i kommune-Nordland, så er vi nødt for å legge til rette for de. Elefanten i rommet er den demografiske utfordringen som vi har. Vi ønsker egentlig ikke å snakke så mye om det, men vi har en aldrende befolkning. Jeg bruker å snakke om faren min. Han er født i 46. Han er 71 år i år. Blir 71 år i år. De kullene er nå pensjonert. De går inn i en aldersgruppe som skal ut i helse- og omsorgssektoren i løpet av relativt få år. Etterkrigskullene 46, 47, 48 er de største fødselskullene vi har hatt i Norge. De kommer vi til å få innover oss i løpet av de neste årene i hele Nordland fylkeskommune. Da må vi legge til rette for et godt utviklet helse- og omsorgstilbud. Så vil jeg bare avslutte med å si at
i forbindelse med de utfordringene jeg har, så 1. januar i år, jeg vet ikke, det var det litt sånn, jeg tror ikke alle kommunepolitikere har tatt inn over seg. 1. januar i år så ble CAD-senger for rus og psykiatri bygd. Hvordan skal vi greie det? 1. mars så innførte vi ny forskrift i forbindelse med fastlegeordningen. Det skal kun ansettes og tilsettes spesialister innenfor fastlegene. Altså du skal ha en spesialistutdannelse. Hvordan skal vi greie det? Jeg leser at vi skal ha psykologer i alle kommunene i Norge. Hvordan skal vi gjøre det? Jeg har trua på en fortsatt kommunereform. Jeg har trua på at vi, sammen med dere og sammen med Stortinget, legger til rette for en utdanning. Den må være desentralisert, men vi skal også sende bort våre folk, og vi skal få dem tilbake. I lag skal vi få til å bygge den fremtiden for hun som står her. Men da må vi satse på samferdsel, kunnskap, kompetanse og god digital infrastruktur. Tusen takk skal dere ha. Tusen, tusen takk. Nå er det sånn at ordføreren i Alstahaug kommer ikke tomhent. Ordføreren i Alstahaug kommer aldri tomhent. Så det er sånn at vi skal ha et kulturelt innslag, og jeg tenkte jeg skulle synge «Morgen, morgen, Sandnessjøen, her er jeg». Men det skal jeg ikke gjøre. Jeg skal få lov å presentere for dere Ensemble Helgeland, som kommer inn og spiller to låter for oss her. Ta godt imot dem. Jeg tror de skal være klar her utenfor døra, så dere skal bare sende inn. De presenterer seg selv når de kommer inn. Så tusen takk skal dere ha. God morgen, og hyggelig å se deg. Vi er Ensemble Helgeland, som sagt. Vi er kulturskolen sitt lærerband, og vi er kommunen sitt lille band, lille trio. Og vi reiser rundt og server barnehage, skole, gammelhjem og sånne politikere som dere, og litt kommersielt. Og vi skal spille et par låter, som sagt. Kanskje si at det en Håkon Flatøy, Ivar Harry Johansen, og så har du en Svein Ove Pettersen her. Og vi skal begynne med en sang, en fin tekst og en fint, fin melodi. Trenger ikke ta det så veldig til dere teksten, men det jo en fin, fin sak å ha inn i diskusjonen vi tar det her nå, og ha i tankene i hvert fall. Den teksten Jan Arild Skogholt og melodien Jack Berntsen. Og sangen heter Bygdevise. Trenger han vel nå, nå når døren skal spikres igjen. Før i utbygda Edvard skal ingen mann bo. Du skal reise til byen, min venn. Og sjarken din Edvard, hva gjør du med han? Nå når garnene for godt hengs på hjem. Ta med sånn punn armen, sa kjørsken på land, for hver fisker er tid å ta grøn. Og det nyharva støkket, bak fjøsen et sted, det får småbjørka få at til å.
Før det vet du da Edvard, du skal herifrå. Du skal aller mer stampe til gars. Du skal aller mer dreie til nattstien bruk. Hive øyer og torsk hver for seg. Og det hjelper ikke Edvard å lengte seg syk. Industrihallen venter på det. Ja, industrihallen venter. Du kammer din godt og får sjarsken i støa for tøy. Og dine pusler med Edvard, det ble alt for smått. Økonomen er dårlig fornøyd. Og de har avgjort du, Edvard, inn på et kontor, at den bygda du bor i skal bort. Men det kunne du vanskelig vette i fjor. Da var valgfrie løftene for stor. På lovnad om vei, det får du la stå der han står. På den jorda du pløyde, så stort glede er det. Hun vil ligge han nu så i år. Og si til kjæringa Edvard, du har alltid gjort klart. Ta fram såkorn og bak oss et brød. Vi skal feire vår avsked, og men det er sårt. I fabrikken der trengs ikke frø. I fabrikken der trengs ikke frø. I fabrikken der trengs ikke frø. Hjertelig takk skal du ha. Det var kanskje litt lågt. Vi kom på at det var ikke lyd fra anlegget. Sånn kan jeg gå. Hva dere synes så langt? Ser vi bra ut? Her vet dere jo ikke det for noe, men her før en 3-4 år siden så spiller vi en barnehage, så holdt jeg det opp og så spor det. Forsamlingen, om de visste det her var for noe. Ja, de rekte opp handen alle sammen. Så det er jente helt bak her som fikk ordet. Og ja, det var helt klart. Dette var et fuglebæsjestativ. Det var jo for så vidt rett i at det kan brukes til det. En sang av en fyr fra Bodø som heter Terje Nord. Sangen heter «Hvor er du?». Det er litt av kjærlighetsvise. Der kjæringen forsvinner, og akvariet brenner opp og alt det der. Dere skjønner, det er forferdelig trist. «Hvor er du?». Du som farger alle dagene. Viste med alt det alle så. Du sa du skulle ikke bli så lenge. Hvor du? Nå er kvelden her og dagen den er gått. Jeg ligger støv der som skapet skulle ha stått. Du sa du skulle ikke bli så lenge. Jeg har bedt nå om å vente. Jeg har bedt stjerner
den dagen du kjem hjem. Hvor du som sa jeg var så vakker og så vis, som ville ha meg for nesten hver en pris? Skulle ikke bli så lenge. Hvor du? Det så stille her og huset er så kaldt. Det her bilen og minnet overalt. Du sa du skulle ikke bli så lenge. Jeg har bedt skal ikke stå på stemningen den dagen du kommer hjem. Hvor du som sa jeg var så vakker og så vis, som ville ha meg for nesten sa du skulle ikke bli så lenge. Du sa du skulle ikke bli så lenge. Du sa du skulle ikke bli så lenge. Tusen takk til ensemble Helgeland som har gitt oss en god start på dagen med musikk fra Nordland. Før vi går videre i programmet, så håper jeg at Fylkestinget kan vise litt raushet når ting blir avglemt. Det er sånn at et av partiene glemte av en uttalelse. Kan vi gå tilbake til det å melde uttalelser? Takk for det. Kai Henriksen, Høyre, vær så god. Fylkesordfører, vi vurderer å ha en uttalelse om studentboliger i Mo i Rana. Takk for det. Da er den meldt, og vi har da 12 uttalelser som er meldt. Da er det en stor glede å gi ordet til Ungdommens fylkesråd. Hjertelig velkommen, Peter Hov Jakobsen. Fylkesordfører og fylkesting, og ikke minst fylkesråd. Jeg heter Peter, er 17 år og kommer fra Sortland i vakre Vesterålen. Som vane så bruker Ungdommens fylkesråd å ha møte i forkant av alle fylkesting. Det er ikke tilfellet denne gangen. Uavhengig av akkurat det, så benytter vi fortsatt anledningen selvfølgelig til å orientere og kommentere saker på deres sakskart. Som sagt, Ungdommens fylkesråd er ikke avholdt et ordinært møte siden forrige fylkesting, men det er fordi det neste blir et helt uvanlig møte. Vi drar nemlig ut av fylket og til Karasjok for å diskutere og drøfte saker med Sametingets ungdomspolitiske utvalg. Vi ønsker å lære mer om hvordan det er å være ung same i dagens samfunn. Derfor satser vi på å få lagt en god tone med dem, samt for å utveksle erfaringer. Vi gleder oss masse til dette, og håper på gode opplevelser. Ungdommens fylkesråd er også bevisst på at vi kan skape et godt samarbeid med Sametinget med utgangspunkt i den gode relasjonen vi allerede har med Nordlandsbenken. Sist vi sto på talerstolen,
snakket vi om at det skulle avholdes en generasjonskonferanse i samarbeid med Rådet for likestilling av funksjonshemmede og Eldrerådet. Den ble gjennomført 21. til 23. april på Scandic Bodø med litt i underkant av 100 deltakere. Konferansen, som nå blir en tradisjon, inneholdt masse av gode foredragsholdere som François El-Safadi, Odd Eidner og Inga Karlsen. Vi ønsker at konferansen anses som en essensiell informasjonsfaktor fra Fylkestingets og Fylkesrådets side når vi skal arrangere den om 2 år. Vi ønsker også å takke Rådet for likestilling av funksjonshemmede og Eldrerådet for godt samarbeid og vel gjennomført konferanse. Ungdommens fylkesråd deltok også på Fylkesmanns oppvekstkonferanse tidligere i vår. Her fikk jeg og medlem av UFR, Irmelin Losvik, muligheten til å snakke om vårt arbeid og viktigheten av medvirkning. Vi ønsker også å takke Fylkesrådet for at vi fikk bli med til St. Petersburg med henholdsvis leder Tarjei og nestleder Siriana. Vi er takknemlige for at dere ser på det som viktig at ungdommen også får deltatt på markeringen av et 30 års langt samarbeid mellom Nordland fylkeskommune og Leningrad Oblast. Det er i ferd med å opprettes en ny skole i Bodø kommune. Jeg henviser til sak 91, hvor dokumentet og planleggingen av skolen nærmest utelukker tilrettelegging for en base tilegnet funksjonshemmede. Dette kan ikke gå oss hus forbi. Hvis vi skal ha som mål for fremtiden å bli et av de bedre, ja kanskje det beste fylket i Norge, så må vi naturligvis involvere hele befolkningen. Selv om det kun er snakk om én skole, midt i fylket, så er det ikke like greit å lage det som et eksempel som kan følges. Det er nødt til å endres på. I et høringssvar som vi har levert, så skrives det: det vil være uheldig om en multifunksjonshemmet elev som eksempelvis bor i skolens naturlige nedslagsfelt, ikke vil ha muligheten til å gå videregående skole sammen med elevens klassekamerater fra ungdomsskolen, som følger på mangel på base for multifunksjonshemmede. Ungdommens fylkesråd ønsker å peke til en skole med rom for alle som et mål. Hva slags signaler er det da Nordland fylkeskommune sender ut? Vi ønsker å påpeke parallellen mellom en skole for alle og et samfunn for alle. Med dette så menes det at vi strengt tatt at elevens psykososiale helse også må tas til etterretning i en sak som denne. Sak 81 henviser til TV-aksjon 2017. Årets TV-aksjon er tildelt UNICEF, og inntektene skal gå til barns rettighet til læring, spesielt da rettet mot landene Colombia, Mali, Pakistan, Syria og Sør-Sudan. I fjor gikk alle inntektene til Røde Kors. Da valgte Fylkestinget å bidra med 242 000. I og med at det fortsatt står åpent om hvor mye fylkeskommunen skal bidra med i år, og om de skal bidra, så mener Ungdommens fylkesråd at det virker rimelig å gi minst like mye i år, da nettopp læring og utdannelse er et av punktene som Fylkestinget tidligere har valgt å ha fokus på. Og så over til en sak som har plaget Ungdommens fylkesråd litt. For et år siden så ble det sendt ut en proposisjon fra vår side i forbindelse med lovfesting av ungdomsråd. Den sa at Ungdommens fylkesråd ønsker å lovfeste ungdomsråd. Det den derimot også poengterte var at de ikke ønsket at det skulle lovfestes retningslinjer for ungdomsråd. Det finnes håndbøker, og det finnes retningslinjer som hver kommune kan følge, men erfaringen vår er at alle tolker og etablerer vedtekter som stemmer overens med kommunen selv og ungdommens ønske, utover hvordan deres ungdomsråd skal være bygd opp. Grunnen til at vi tar nettopp denne saken opp, er fordi at måneder senere så ble det kommentert fra Stortingets side at de ville gjøre det helt motsatte. Jan Tore Sanner har sagt i en uttalelse at det er for kommunens beste at dette lovfestes, at det ikke lovfestes. Vi kan være enige om å være uenige i denne saken, men vi vil bare minne Fylkestinget på hvor vi står i saken, skulle det bli relevant for fremtiden. På vegne av meg selv og resten av Ungdoms fylkesråd så ønsker dere en god sommer. Nyt sola og varmen mens de fortsatt er. Husk solkrem. Tusen takk for oppmerksomheten og godt fylkesting. Tusen takk til Petter Hov Jakobsen og Ungdommens fylkesråd.
De slutter aldri å imponere med gode innlegg og viktige innlegg i fylkestinget. Da er vi kommet til Nordland fylkeseldreråd. Da er det en glede å gi ordet til Grete Bang, som er medlem av fylkeseldrerådet, som skal presentere fylkeseldrerådets årsmelding. Vær så god. Ja, takk, fylkesordfører. Jeg skal da på vegne av fylkeseldrerådet få presentere kort innholdet i fylkeseldrerådets årsmelding for 2016. Jeg er jo en av de politisk valgte i fylkeseldrerådet, og i og med at leder og nestleder ikke har mulighet for å reise til Sandnessjøen i dag, så ble jeg oppnevnt til å legge fram denne årsmeldingen. I vedtektene til fylkeseldrerådet så står det at årsmeldingen skal forelegges fylkestinget. Så det er en årlig foreteelse. Vi har behandlet mange saker, både høringsuttalelser og det også sagt en del om de erfaringsutvekslingene fylkeseldrerådet har hatt med andre kommuner og samarbeidspartnere i året som har gått. I tillegg så er det også sagt noe om den skoleringen som er foretatt i regi av fylkeseldrerådet og dets medlemmer. Vi har et eldrepolitisk program i Nordland som vi i stor grad følger i vårt arbeid i fylkeseldrerådet. Og i tillegg til det så hadde A-troppen fylkeseldrerådet sagt noe om hvilke saker som kunne være viktige for det nye rådet å prioritere. Rådet har som sagt 7 medlemmer. Det er 5 som er oppnevnt av organisasjonene, eller foreslått av organisasjonene, og vært av fylkestinget, og 2 politiske representanter. Når det gjelder sekretariat, så har fylkeseldrerådet 50% sekretær. Men nå ble jo medvirkningsorganenes sekretariat sammenslått, sånn at den omorganiseringen tilsier at de skal brukes på tvers av medvirkningsorganene. Så vi har ikke høstet veldig erfaring ennå, men vi ser for oss at det skal bli en god sekretariatsordning når alle medvirkningsorganene er i lag om den funksjonen. Når det gjelder budsjett, så har fylkeseldrerådet i 2016 2.435.000 i budsjett. Det er noen millioner mer enn året før, men det har sammenheng med at den kulturelle spaserstokken nå er lagt inn under fylkeseldrerådets budsjett. Og den utgjør vel 2 millioner. Vi ser jo for oss at vi kunne hatt mer økonomisk handlerom. Og i den sammenheng så prøver vi å søke på en del prosjektmidler for å få til gode tiltak for fylkeseldrerådet. Eldrerådet har avholdt 5 møter i fjoråret og behandlet 57 saker, derav 23 fylkestingssaker og 35 egne saker som angår eldre da. Alle saksliste og protokoller ligger offentlig ute på Nordland fylkeskommunes hjemmeside. Fylkeseldrerådet har også årlig møte med fylkesordfører og gruppelederne. 2 halvårige møter er bestemt at vi skal ha. I tillegg så har vi jo møter framfor hvert fylkesting. Og det anser vi som veldig nyttig. De halvårige møtene har vi jo i lag med de andre medvirkningsorganene, og erfaringen er at vi har mye å lære av hverandre og supplere hverandre på flere områder. Når det gjelder de sakene som det forrige eldrerådet anbefalt at vi skulle jobbe videre med, så har vi prioritert blant annet å ha kontakt med de kommunale eldrerådene. Så vi har fordelt kommunene imellom oss, og
er nå under planlegging, og noen har gjennomført reiser ut til de kommunale eldrerådene. Og det ser vi som veldig nyttig med den gjensidige informasjonen som vi kan ha med kommunene. Det er jo der den praktiske politikken utøves, og det er der vi kan komme i god dialog og få til ting sammen. Ellers så har vi innført en ny ordning der Sametingets eldreråd har observasjonsstatus i fylkeseldrerådet. Og det har jeg inntrykk av at de er veldig glad for at de har fått. Når det gjelder medvirkningsorganene generelt, og så skal jo de være rådgivende organ. Det vi ønsker og det vi jobber aktivt med, det er at rådet skal komme inn i tidlig fase når det gjelder særlig planarbeid og store saker som fylkeskommunen behandler. Det har vi også formidlet ut til kommunene at det er viktig å komme inn i medvirkning på planarbeidet som gjennomføres i kommunene. Ellers så den kulturelle spaserstokken, der ble jo retningslinjen nå omarbeid. Og fra 2016 så får alle kommunene et grunnbeløp på 15 000, og så får de i tillegg et beløp basert på innbyggere over 67 år. Og så er det en liten sum, vel 300 000, som blir lyst ut, som alle kan søke på, både kommuner og andre organisasjoner til gode tiltak i forhold til regelverket på den kulturelle spaserstokken. Søknadsfristen for de midlene i år er 24. august, så det kan jo kommunene være oppmerksom på. Ellers, det eldrepolitiske programmet det skal nå revideres, og det er satt ned i arbeidsgruppa som jeg begynte å jobbe med det, og det skal være en ny plan fra 2018. Det er vel også kommunene blir involvert i det arbeidet. Ellers så viser jeg til årsmeldingen i sin helhet, der det er skissert opp hvilke konferanser og deltakelse Fylkeseldrerådet har vært med på i fjoråret. Det er ganske aktivt, og vi prøver å aktivisere alle medlemmene i rådet. Så takk. Tusen takk for det. Da går vi videre i programmet, og den neste som skal få ordet er Anita Tangen Eliassen, som er nestleder i styret i Nordland Idrettskrets. Hun skal si noen ord om Barents Summer Games 2017, som skal avholdes i Bodø i tida 1. til 3. september i år. Anita Tangen Eliassen, hjertelig velkommen. Ja, kjære fylkesordfører, takk for at vi får komme og presentere Barents Summer Games, som i år skal være i Bodø den første helgen i september.
heter da som sagt Anita Tangen Eliassen og sitter som nestleder i styret i Nordland idrettskrets og representerer i dag Bodø idrettsråd. Nå har dere fått en liten forsmak av Barents Summer Games, så jeg skal ta dere litt gjennom en presentasjon. Og her er da slagordet til Barents Games, Sharing the Arctic Spirit. Som dere sikkert vet, og som dette kartet viser, så er jo Barentsregionen stor, og det er jo 6 millioner mennesker som bor her. Og her er jo utøvere som kommer fra Norge, Finland, Sverige og Russland. Og fra Russland så er det mest utøvere som kommer fra Murmansk. Og det er jo da Barents sportskomité som bestemmer hvilke idretter som det skal konkurreres i, og det er 30 idretter som er med i programmet. Og det er 15 sommeridretter, og så er det 15 vinteridretter. Kjem tilbake til hvilke idretter som skal være med i årets Summer Games. Hovedmålet er å utvikle vennskap gjennom idretten i Barentsregionen. Og Barentsidretten, den har en lang tradisjon og har eksistert i over 60 år. Og i 1994 så ble Russland også en del av samarbeidet. Og Barentsidretten er jo en arena for idrettslig og kulturell utveksling. Og den har betydd mye for både bredde og toppidrett. Og har økt i omfang. I tillegg til selve Barentslekene så samarbeider deltakerlandene om blant annet trenerskurs, treningsleirer, seminarer og trenerutveksling. Og en av de viktigste oppgavene til Barents er at idretten muliggjør folk-til-folk-samarbeidet mellom de fire landene. Og vi er jo veldig stolte av en sånn type samarbeid innen idretten. Det er jo både idrett og kulturell utveksling som skjer under Barents Games. Og Barents Games er jo en idrettsfestival der mange idretter møtes samtidig. Tidligere så møttes hver enkelt idrett til egne Barentskamper. Men i 2012 så måtte man revitalisere Barentsidretten og prøve å samle dem. Og da ble det foreslått å lage et games der mange idretter møttes. Og det ble da arrangert et prøvegames i Luleå i 2013. Så siden 2014 så har 10-15 idretter møttes samtidig i henholdsvis vintergames og summergames. Og nå arrangeres for fjerde gang i Bodø i 2017. Og det blir det største internasjonale idrettsarrangementet i historien i Nordland og i Bodø. Og det er første gang det arrangeres Summer Games i Norge. Og det er en unik opplevelse for mange utøvere. Og for mange av utøverene så konkurrerer de for første gang internasjonalt når de er med på Barents Games. Og utøverene som konkurrerer, de er mellom 15 og 25 år. Og med å samle idrettene til ett games, så gjør man Barentsidretten mer synlig i samfunnet, og man øker interessen og statusen på idretten. Som dere vet, så er det jo litt politisk spenning mellom Norge og Russland. Og gjennom Barents Games så har vi en stor mulighet til å bygge toleranse og forståelse på tvers av politikk og næring. For vi må huske at mange av de som deltar i Barents Games, de er jo fremtidige ledere, både i idretten, næringslivet og kanskje politikken. Så med de gode opplevelsene og vennskap som de har knyttet gjennom gamesen, så kan det ha en betydning for fremtiden. Her er de tidligere arrangørplassene som har vært. Som sagt, første vintergamesen ble arrangert i Tromsø i 2014, og så var det Summer Games i 2015 i Aulo i Finland, og i fjor var det Winter Games i Murmansk i Russland. Så skal det jo være i Bodø i år. Og så de kommende gamesene som er planlagt, det er i 2018 skal det være Winter Games i Luleå,
i Sverige, og i 2019 er det Summer Games i Murmansk i Russland, og i 2020 er det Winter Games i Kajani i Finland. Og det vil jo si at det vel, til Norge vil det komme hvert tredje eller femte år. Og man har merket at det har vært mer og mer populært for de store byene å søke om dette arrangementet. Så det er jo veldig viktig å lage the best game ever i Bodø i år. For det kan jo bli lenge til det kommer til Bodø neste gang. Barents Summer Games er jo en idrettsfestival der utøverne mellom 15 og 25 år møtes for å konkurrere i sin idrett. Og det arrangeres over en helg. Det er fredag, lørdag og søndag. Og som sagt, det andre kvart år er det Winter Games, og andre kvart år Summer Games. Og gamesen gjør jo Barentsidretten synlig i samfunnet og øker interessen og statusen på de ulike idrettene. Og Barents Summer Games nå i 2017, der er det jo Barents Sports Committee Norge som har fått tildelt gamesen av den internasjonale komiteen. Som igjen har gitt det videre til Nordland Idrettskrets, og så har Nordland Idrettskrets engasjert Bodø Idrettsråd til å organisere årets games. Og det er 1000 deltakere i mellom 15 og 25 år som kommer. Og til sammenligning så var det 1000 deltakere under ungdoms-OL på Lillehammer. Men det gikk jo over flere dager, og de hadde et budsjett som var 10 ganger større enn budsjettet som skal være under Barents Summer Games. Har en liten organisasjon, men vi satser på at det skal bli the best game ever uansett. Og det er 15 idretter og 4 paraidretter. Så det er jo 3 av de 15 idrettene har også paraidrett, og så er det boccia som er en egen gren. Det skal foregå på 20 arenaer, og det er en 350 frivillige som blir engasjert. Og da er det både funksjonærer og andre frivillige. Og det er et viktig fokus er at alt overskuddet går tilbake til idretten. Så om det går i pluss arrangementet, så skal alt gå tilbake til frivilligheten. Og samtidig så tenker man at med dette arrangementet så legger man til rette for fremtidige store arrangement i Bodø. Man gjør seg noen erfaringer og legger et grunnlag for å kan ta fremtidige store arrangement. Så vi er jo selvfølgelig kjempeglade for å ha Nordland fylkeskommune med på laget. Her er de 15 idrettene som skal være representert denne gangen. Det er bueskyting, og det er boccia som en egen parasport. Det er bowling, som også har parasport. Det er boksing, sykling, fotball, golf, turn, som har trampett og tømbling, og som faktisk er en av de nye grenene. Det er judo, orientering, styrkeløft, skyting, bordtennis, som også har parasport. Og så er det tennis og friidrett. Og de lokale idrettslagene som skal stå som teknisk arrangør for de ulike idrettene, så ser vi at det er 15 idrettslag som er engasjert. Så det blir jo noen fantastiske arrangement, og idrettslagene er veldig klare og har lyst til å gjøre en god jobb under dette arrangementet. Så det har vært flere møter med hvert enkelt idrettslag, og det har også vært fellesmøter. Og idrettslagene er veldig entusiastiske og utrolig løsningsorientert. De er veldig interessert i å gjøre en god jobb og få det her til å fungere, og vise Bodø og Nordland fra sin beste side. De arenaene som skal brukes, det er jo orientering. Og der er det 2 løp som skal gå på i NM-løypo på Strømøya, og så er det et byløp som skal være på Aspåsen skole. Og sykling, der blir det løp alle 3 dagene med 3 ulike ritt, motbakkeritt og terreng og et landeveisritt som er et litt lengre ritt. Bodø Spektrum skal brukes, Bodø Tennishall, Hunstad skole, Bestemorenga, Scandic Havet Hotel,
skal da arrangere boksekamp, så det i seg selv er jo en interessant sak. Aspmyra, Byra fotballkampet. Bode Golfpark, der er det ute på Myklebostad. Det Mørkvelje idrettspark og det Bankgate. Så det her blir spennende. Vi vet at Ingelin kommer, og vi håper at flere av dere kommer som tilskuere eller kanskje frivillige. Jeg skal selv reise opp til Bodø og være frivillig den helgen, så det er enda mulighet å være med. Organisasjonskomiteen, den består av leder som er Kristin Setså, som er organisasjonssjef i Nordland idrettskrets. Mona Lisa Skipnes, som er fra Barents Sportskomité Norge, som er den internasjonale koordinatoren. Og Monja Lien, som har ansvar for de frivillige. Jodd Oddvar, som har ansvar for tolkene. Ann-Britt Nore, som har ansvar for logistikk. Ann Reinert Årseth, som har ansvar for gjestene. Ann Audun Anvik, som har ansvar for felleseventene. Og så er det Anette Nybø, som er prosjektleder. Så er det Torbjørn Ludvigsen, som er prosjektassistent. Og Nordland idrettskrets har jo hatt stort fokus på ungt lederskap, så vi er jo veldig stolte av å kan vise til at her er to ungdommer som er med i organisasjonskomiteen, som er Monja og han Audun. Det er jo et stort arrangement som krever mange frivillige. Som vi ser så er det 290 funksjonærer som skal være med og ta seg av det tekniske under arrangementet. Og så er det ca. 60 frivillige utenom det. Det er jo stor satsing på unge frivillige som er så flenke og vel så gjerne bidrar. De er ivrige og har masse ideer til ting som de kommer med forslag til. Så skal det også være et Young Leaders in Barents Sports, som er et lederprogram for unge idrettsledere mellom 18 og 25 år. Og programmet foregår som et 8-dagers utviklingsprogram for de som er bosatt i et av de nordnorske fylkene eller i Norrbottens land i Sverige. Og det skjer i Bodø mandag til søndag i uke 35, og som avsluttes med at de skal være med under Barents Summer Games i 2017. Og der er fristen for å søke på dette enda ikke gått ut. Den er den 23.6, så vet dere om noen aktuelle ungdommer, så tips de om denne. Og Young Leaders in Barents Sports, den får støtte fra Erasmus Plus. Og man starter utvekslingen med 15 norske og 15 svenske, og så håper man å utvide til at Finland og Russland blir med etter hvert. Og så skal det også være, det har vært et lederkurs for ungdom i april i Bodø, og det var for de mellom 14 og 19 år. Og så er det også tanken at det skal være workshop for ungdom i forbindelse med lekene, der ungdom får mulighet til å utforske litt i forhold til film, foto og sosiale medier, og kan få praktisere. Åpningsseremonien, den offisielle åpningen av lekene, den skjer fredag kveld i Bodø Spektrum. Og her tar man imot deltakere, trenere, ledere og inviterte gjester til Bodø og Barents Summer Games 2017. Og programmet vil inneholde både taler og kulturelle innslag. På lørdag så skal det være noe som man kaller for Get Together og Play Together. Og det er en sosial samling for alle deltakere, trenere, ledere og inviterte gjester. Og den kvelden starter foran scenen i Bodøhall med høytidlig åpning, og det blir tale og høytidlig overrekking av Barents Games-flagget til neste års arrangør. Og etter det offisielle programmet så flyttes fokuset inn til Nordlandshallen. Og her fortsetter man det som heter Get Together, Play Together. Det er med uhøytidlige konkurranser innenfor mange ulike aktiviteter som putekrig, kanonball, tautrekking, skateboard og mange andre ting. Og i tillegg vil det bli mulighet for å få prøve mange av idrettene som er på konkurranseprogrammet til Barents. Blant annet pistolskyting, boksing, bordtennis, bueskyting, boccia og golf. Og her møtes ungdommen også på tvers av idrettene, og det blir mer fokus på det sosiale, og kanskje de knytter nye vennskap. Og til å organisere disse aktivitetene så har vi fått med han Torbjørn Ludvigsen, som har 20 års erfaring med å organisere
barnas idrettsdag i Bodø, så det her tror vi blir veldig bra. Og begge de her arrangementene vil ledes av konferansierer som snakker engelsk, og programmet vil bli tolket til russisk. Og så har vi det som heter Try the Sport, som er for publikum. Så her kan hvem som helst komme for å prøve ulike idretter. Og det skjer innimellom konkurranseprogrammet. Det er ikke alle idretter som vil få det til, men her har man mange muligheter til å få prøve ulike idretter. Her er adressen til den offisielle nettsiden, som dere kan finne mer informasjon. Og det er også en Facebook-side, som jeg håper at hvis dere ikke har likt den, og dere kan ta fram telefonen og like den siden nå, så får dere, kan dere følge med litt hva som skal skje under Barents Summer Games 2017. Og her, til slutt, her er de samarbeidspartnerne som gjør det mulig å arrangere Barents Summer Games i Bodø. Så må vi bare få takk Nordland fylkeskommune for at vi fikk komme hit og presentere gamesen, og takk for den økonomiske støtten som vi får fra Nordland fylkeskommune. Takk. Tusen takk til Anita Tangen Eliassen. Det var kanskje et forslitt uttrykk å bruke at det var sporty gjort, men det var virkelig sporty gjort å stille opp på kort varsel for å ta den her, når det ble en forfall fra den som opprinnelig skulle holde den informasjonen. Før vi hever plenum, så har fylkesordføreren noen praktiske opplysninger. I dag klokka 14, altså rett etter lunsjpausen, så får vi en orientering fra Lars Tore Rydland, kommunal- og moderniseringsdepartementet, vedrørende inntektssystemet og de nye kostnadsnøklene for båt og ferje. Så da stiller vi i plenum her klokka 14. I morgen starter plenum klokka 12 med orientering fra fylkesrådsleder Thomas Norvald om regionreformen. Så minner vi om fristen for muntlig spørretime, som er klokka 20 i kveld. Så gjør fylkesordføreren oppmerksom på at utdanningsråd Hilmar Olsen har permisjon i dag på grunn av møte med ministeren. Fylkesordføreren minner også på møte med gruppelederne i kveld klokka 20 på møterom Dønna. Når vi nå hever plenum og går til gruppemøtene, så ber fylkesordføreren om at samtlige gruppeledere kommer fram her. Da heves plenum.